Arne begynner så skal jeg be en stutta bøn. Herre, vi takker deg for at vi kan være savnet etter her, og vi så nødt til å ære noen. Vi takker deg for det gamle ære som får, og vi ber om tøyne sikning og nøye i rokken, Herre, og vi så nødt til å ære noen. Vi takker deg for alt det som du gjør rokken, hvordan det øynes av det. Allt gaver fra her, allt det som njóta, allt det som suttja, allt det som øya. Bæja av deg og loton, og ikke minst av livande, av øya, foreldre, brøver og systrar, bøtten og alt det der. Allt en gava fra her. Hjelp å kunne prysa her, Herre, og takka der, gjør det stauran, og lytta til et høylig navn opp. Men jeg vet det du er. Vi hadde med sikkerhet av løtene i kveld. Og Jesus er dyrer på den navnet. Amen. Vi var kommet til 14. kapittel i 1. Mosebok. Og kommer synden av Melkisedek. Det stender at han prest og så gode innen haksta. Hvis vi slår på 14. kapittel i 1. Mosebok, lykke å lese at jeg tror i versene etter om han, det som stender om Melkisedek, så kan jeg tro jeg synder etter ui etter denne her personen Melkisedek, for han ekvelig avhverter. Så tror jeg synder etter ui han kvalt. Han avhverter, og han hever nekka helt konkret å lære okkom. Det som vi leser om han i 1. Mosebok, 14. kapitlet, det bare historie versene. Så stender han hvis nevnter i en salme, og annars det som vi har om han i Hebrea bladen. Det det som nevnt om Melkisedek. Og her stender så fra 18. verset, det som hendt fra han undan her til at Abraham vil krutje, og han utfruja brøversson sin lott. Fruja han fra sin futjentum. Han var tidsen, og han fruja igjen, og alt landsaga, alt som han åtte. Og da han kom etter å ha vunnet sier, så stendte fra 18. verset, og Melkisedek, kongren i Salem, prestor seg god til hinn haksta, kom vi brei og vune, og sykna i han vid hesson åren. Sykna var det i Abraham, av god til hinn haksta, som øyer himmel og gjør. Lova var det god til hinn hakste, som gav til futjendartøyner i hentor, og Abraham let han få av tutjent av ødlån. Så her det mævor, og han kommer som et menneske til Abraham, og han gjør honom brei og vøyn, og syknar han. Og Abraham gjør honom tutjent etter. Men vi så ikke av Hebrea brevnen, ja, dette var ikke noen vanlige personer, men dette det samme som henter etter og etter i Moseboken, at Gud åpenberer seg av en eller annen hatt, og det ikke alltid på samme måte, og først åpenberer han regler som en menneske. Og kommer en menneske lykke til tar som han åpenberer seg for. Så skal vi slå opp på Hebrea brevet, og hitte lykke hva stender om Melkisedek. Hebrea brevet, og vi slår færa til 5. kapittel. Vi slår lesa 4 vers, fra 1. verset. Øyn og kvør høvesprestor, veru jo tidsen mellom menneskje, og innsetter 4 mennesker til tjenest og 4 gode, til å bære fram bergavur og slateroffer 4 sinter. Som øyne kan være mildur vi avvidande og viltfærande, vi det at Vøygløyge hongur vi han sjálvan øysene. Og han har torre grunn må bæra fram sintoffer, fyrir sjálvan lukka vel som fyrir folk. Ongen tekur seg sjálvan hendan høyur, når han vil kalla av gode, ons og Aron. Det var så løyus at under det gamla sattmalan, da god gav Israel lauena, og i øyemørsene, så var henda skipanen sett i versk, en prestat tjänasta.
Og det var det mennesker. Og det av Arons art. Jeg har alltid sier, sånn som kvalitet hos om det her, at det var av Levi art. Det var der øysene. Aron var av Levi art, men vi skal likevel huske om det i samband med at man sier at det var av Levi art, at det var bare tøy som var av Arons art, som kunne være prester. Det var bare tøy som var utvalgte til prester. Det kunne ikke øyne hver levitter være prester. Men levittaner, alle levittaner var kallet til en særlig tjeneste, og det var å tjene og hjelpe til i tempelen og i tabernaklen i øymørsen. Så svær hentet kipanen. Men det var Aron og hans etterkommere som var prestestand. Så at og det skulle være øyn høvesprester. Og det var så Aron den første. Og det så Aron døyer her i øymørsene. Aron døyer, og tar for han gjennom hårsfjall etter bøy Guds. Moses, Aron og den eldre soneren som var etter av Louis og Aron, han mistvøyer som noen. Men det er sånn eldre av de yngre, han at Eliasar skulle nevnteke prestatjenestene. Og tar for han gjennom hårsfjall, og Moses lært Aron ur til særlige prestabunnen han var ui, og han lært Eliasar ut deg. Så døy Aron her oppe. Og han tar av rymlet griv i Aron her, og han sa grøve hårsfjall. Og så får tar niraktor på eier. Så svär hendan her prestatjänastan kipa. Och så kan man spyrja, hvor fløyre høvesprestar av Jesar då? Det så jag vid, og i Nya testamentet. Her var morgen og en høvesprest. Det stender så ofte en høvesprestaner. Og selv heter dømt til Jesus, det var bare Kaifas og Annas prestar. Men i halte til, så vidt Jesus ikke, så var Kaifas han som var faktisk han høvespresten som var hei og avbyrne. Men Annas kallar seg også en høvesprest, og så kan man si hvor. Og det var rymelig, her som mengan, at mennesker har blandat seg på det som Gud har sagt, og funnet på akkurat annan nødt av træt. Men så er det Gud av lovene. Han sier, eller hvordan han sier med Mose? Han sier, sånn til at du gjørst alt etter myndene som vuster var av fjallene. Og det sier seg selv at Gud som den store Gud, som oman for alt, hva skal han anna enn vanta og forlanga at han skal bøten gjøre noe grønlige etter som han har sagt. Vi kan ta til døme om en maver som hever menn under seg, eller folk under seg i arbeid, og han sier så vi øyn gjøre det her, la oss si at det er handverk, han sier, takk til å ha her oppgavene på det, og jeg har gjort en tekning, jeg har gjort en skitse her, eller en ordentlig tekning, og du skal arbeide etter det her, og du sier at du kjenner tekninger, så gjør det her. Så kommer han etter, og han har brøtt på tekningene. Og hans gjenstanderen som han har gjort, så har holdt arviske ut enn mosteren har sagt. Altså, hva er det en sånn moster har sagt? Men så løser mennesker behandla god. Vi sier det i okkar ekne og nøysene, om hvordan mennesker har forrenket og blandet og lagt av træt, tog som stender i Nya testamentet, og blandet det på i kristendom, og kallet alt for kristendom. Men det er skoft. Herren er øyelig nagrønligur, og jeg tror han er øyelig kjetter og menn som vi gjør og finner på og letja træt. Han sier boven, han sier verst. Paulus sier det her, han skriver at samkomna, ikke utom det som skriver stendt, sier han. For at ånden skal blasast opp en fire og en annan møter. Hvor er sånn ek strøy innanfor kristendom? Det tog at det har ikke gynt et samme rettesnøyre. Det har ikke fyllt, teknikken har ikke fyllt. Det har blandet forskjellig til på og takket træt
Og en sier 8, og en annen sier 8, og så strøy. Og dette er det. Og det kommer av tog at det er så øyelig viktig å holde seg grønlige til det som Gud har sagt. Alt det som er pura grått fra Gud, her som ikke er et iva stod i. Her 8 vi som tryggvande at er på sammen. Det er 8 mann. Jeg kunne. Men det er tyvärr ikke så. Det skiler Guds personer og pastor og flokkar. Det har vært løyde innskott i samband med her høvesprestene. Jesus er døven som sagt, det var flere høvesprester. Men det her, Aron var høvesprester, til togene han var, og så ble Eliasar høvesprester. Og dette var det som god til Atla. Dette her har vi lovene å gjøre. Og tog kommer han i Hebreerbrevet. Hebreerbrevet er skrivet til hebreere, til å si til jøder, til mennesker som levde etter lovene, at de tror god, og de levde etter lovene. De dyrker god etter lovene. Det var hebreere, og det var ikke høytninger. Høytningene levde jo ikke etter tog, de dyrker det som tar noe øyne for der, umyndet av seg, og funnet det og rundt og avgodar. Og det som hebreer, som skriver Hebreerbrevet, kommet til trygg av Herren Jesus Kristus som frelsere til tydelig, hvor han så og han skriver akkurat i samme anda som Paulus og hinner som skriver Nye Testament. Og han røyner at vise hebreeren av her at han den gamla tjänsten, här som sottmålen, han är färdig urgilte vid Kristus. Paulus säger näst tror vi tar som vill då häva att ända höjtningarna som ångar det var under lov, ångar det hade helt i så bojen. Men tar kom trygg av Kristus, så näkvart tar vi tojene som runt och lägga his bojen i höjtningarna ändå. Att hålla lovena. Paulus, han arbetade öjliga härst med det. Och han skriver öjliga. Och här har vi med andra Galaterbrev och särliga. Här är Paulus kommer en åter här vid ojante lovene. Och att loven hon har så en ända i Kristus. Jag kan färra och läsa sin mord i Hebreerbrevet. Tagen den här samma kapitlen här, kapitel 5 i Hebreerbrevet och från 15 verset. Således har Kristus heller ikke selv tidses her til han høyer av høvesprester. Når han var honom given av honom, så sier vi han, «To er sånner min, jeg har født til det.» Som han jo også sier i ørensteget, «To er prester i alle ræver, og holdt Melkisedek.» Nå kommer han etter til Melkisedek. Og 12. vers i samme kapittel sier, «Og vær av god til kalla vår høvesprester, og holdt Melkisedeks.» Og næste kapittel satte, da søgnes vers i hånden sier, «Her er Jesus som firerenner okkara for inn. Han som gjør det høvesprester, og i atler æver og hotte Melkisedeks.» Men hvor er hesen Melkisedek? Og derfor vi da vita, i 20. kapitlet, og jeg skal lese her 3 vers, 1. vers. Hesen er Melkisedek, konger i Salem, og prestor godsens haksta. Han som førde med til Abraham, da han kom etter av vunnet sier av kongen, og som sikna i han. Han som Abraham øysene gav 20 av øtlund, og som tar han navn hans er utlagt først i rettvise konger, hernes øysene konger Salems, til friere konger. 8 fægir, 8 mauer, 8 attartal, kvørst i hevande byrjan deia etla endalus, settu jamt vi sån gods, han verur prestor alltid. Legg mest av sørste verset. Han 8 fægir, 8 mauer, 8 attartal, kvørst i hevande byrjan deia etla lus. Endalus. Settur jamt vi sån gods. Så jeg har tankt på etter her, jeg har spurt omkran omkring, men jeg har ikke spurt nekk om etter her. Men det ser ut, jeg har åkt bo på at det er veldig emten. Han er jo pastor av tro i åndene.
Han präster så gode, han sitter jämt vid sån gods. Så kanske han ombøy hela andan här, tar han kom omskapade människalöjde till Abraham. Och Abraham gav en tutschund. Men efter till Hebreerbrevet och det som det vill säga okon. Det vill säga okon att och det som hebreerna som det har skrivit till att Jesus Kristus den sanne hövdspräst. Jag ska läsa 11 vers och i 10 kapitlet. Vær nu fullkommenløyde å få av i hinnom levitiska prestadøme, og det var grunden under loven i folket finnes. Hvor tørva jeg så oppater at andre prester skulle stå fram, og hotte Melkisedeks, og en som ikke nevntor, og hotte Arons. Ver prestadøme brøtt, slepst ikke undan at loven var brøtt vi. Han som hetta var sagt hørte jo til æreakt, og henne hever ånden gjørst hennes ved altare. Øyn og kvør vet jo at herre okkara runnen opp av Jota, og vi vil ikke tørre at til Moses ikke tala prestar. Så her forklarer han okkon at Herren Jesus Kristus, han er ikke vi heser her høvesprester, når vi heser her menneskjenslige prester, når det gjør, og det er menneskjenslige prestertjenest. Han är inte som så att göra det, men så han har näka vitt att göra. Han är virkliga prästeren och hit som jag förr sagt skuggamynter, skuggar. Loven och där insätter prästarna människorna som var ofullkommen tar bara skuggen av någon som skulle komma. Det är virkliga. Frälsaren som öll Bibeln handlar som öll Bibeln tåsar Messias som Bibeln lovar och skulle komma och som kom med Jesus av Nazaret som vi tryck var som son Guds. Och han behövdes inte och han skulle inte vara av 8 år. Han var född av 8 Jota. Han var av Jota 8 och boar 8, kan man säga. Han var sonor och en judeiska unga gento och fosterfäger han sa. Josef var ösene av Jota 8. Den verlige papen till David som trycker att det som Bibeln säger det är god. Detta säger Bibeln så grått att hela anden skuggar iver en amod. Och detta har vi akkurat hört näkt till nu i så sista tiden. Om Jesu föring kan jag känna det väl. Så läsa 16 vers. Han fär utan vittnesbord. To erst prestor og i allar över og hotte Melkisedeks. Og vers 19. Loven gjør det jo ikke fullkomme, og bedre vevn vil løyd inn, ein som vi narskast gode vi. Og så er 26. vers. Slukan høvesprest var det også vi måtte hava. Høylajan, sæklesan, røynan, skildan fra syndaron, sett han høgt opp himlarnar, og en som ikke kvann det hever for negene, og en som høvesprestene, a bera fram offer, fyrst for sine egnosynder, og så gjerne for folksins, til hetta gjør det han øynafer for atlar, til han offrer seg sjølva. Til loven seter til høvesprestene mennesker som har brek. Men øyaren som kom etter lovena, seter inn sonen som gjør det fullkommen, og i atlar over. Og så gjerne til 12. kapittel, og 1. vers. Loven hever best skugga hinna komande gaua, ikkje sånn og myntorra, tog kan hon aldri vi offre noen, og vi tar alt og kvart år av nødjon, bera fram, gjør at det fullkommen som koma fram vid taimon. Så det som man viser hebreeren at henda loven, hetta strekte ikkje, og ungen visste så vel til som god sjálfur. Han ångad og vanta at nekar kunne frelsas vid lovene. Men hetta var
og en skuggament, og dette skulle vise hvordan vannleis vi mennesker Vi kunne ikke frelse oss selv. Han gav oss en lov, men det umulig ikke å åkne haltene. Og det var ikke noe som god har gjort, og så man så sånn jo det at han har gjort skoft, og så gjør noe annet, nøy. Han har tatt på til alle tøyene, og han nærkende gav noen lov, har han utvalgt sånn til at frelse oss, og utvalgt oss, at som kommer til trygg, vi langt fra at Arne Høymer var grunnt av utvalgt, og i Kristus. Og Paulus han tåsar at det her ærastande, og i Kolossebrevene kommer han inn over det her, og han sier ved Kolossesamkomna, ikke leta seg letja under nekra lov, og nekra på, til videre frals som tryggvand. Videre frals, det sier han også i Galaterbrevene, men nå er det bare ikke frals holdt noen til høve. Det sier at ikke sier så det frelser, så kan det bare fortsette synden, og selv om de ikke sier Paulus og Romerbrevene. Vi ikke får holde av frem syndene. Ta i god og talt han så dør han på Isan Jesus son for å rense ham fra syndene. Det sier seg selv. Men videre frels. Vi skulle ikke holde disse lovene og så bøyene. Det var ikke lovene å gjøre. Det er lærer noe til som heter fullkomlige klart, og det kan øyne hver trygt som tror av Kristus livet etter. Han har ikke loven å gjøre. Han sier her, han blir det ikke lett han nærkere legge noe på av seg, om å holde det eller eta og annet. Han sier, hetta jo skudgetes og i komaskulte, men likam Kristus her. Likam, hva for likam? Jo, det som gjør skuggan. Her betyder hatt lika med her som stender ut i versen under Kolossbrevet. Det betyder en lotor. Det som gjør at en skugge kommer til alltid en lotor at han fyr. Det behøver ikke være livande menneske. Det kan bare være et ting. En skugge så et eller annet som vi kan teke i her bort. Og så heter det som han lukkner da vi. Dette skudgen av Kristus. Så nå i loven, nå i Kristus kommet, skulle vi ikke ha noe vi enda skuggen å gjøre. Vi leis av Øtlontøy. Enda vi er nere ved lovene, og Kristus som det fullkomne offeret vi at lesa kapittel 20 og lesa fra vers 4, noen vers her. Det jo omøvelig at blå tarva og bukka kan teka bort og skinter. Tøy sier han, ta han kommer i høymen, slateroffer og meteroffer vil du kjeva, men likam gjør det mer til. Nå siterer han til en salm. Brenneoffer og syndoffer lykker der ikke. Ta sier hikk, kom og i bøkrullen skriver om at gjøre vilja til en god. Langt under lovene sier øyne etter her og i en salme og profeterer om dette. Etter at han først har sagt, slateroffer og metoffer, brenneoffer og syndoffer vil det du ikke heve. Og tei lykker der ikke. Og tei vil at tau båren fram etter lovene. Så har han herna sagt, hikk komme at gjøre vilja til inn. Han teker et 4 bostor, for jeg seta et 17 og i stegen. Og vi har som vilja vid halka, vi offring likams Jesu Krist, øynafer 4 atlar. Så dette grått, dette her. Han som tror av Kristus, han leiser av atlandes ner. Het 4 tidlig bostor, og her det 17 sett i stegen. Her Kristus, vi atlar skjønner veldig, og atlar skjønner frelse, kommen inn i okkara liv, og tog har vi ikke ved skukkene gjøre mår.
Lauen stender her at remoter enn som en høttan til all som lever og i kjøttsøkne og synd og struja som er god og stand hånden mot. Og for en åre for å døme stender det. Kristus dømer ångan, han frelser mennesker. Men året som han uttaler for å døme, sørste det. Så det leser vi. Jeg også har det citerer alle de her Jesus selv. Han sier det her. Så færer vi etter det første Mosebok, det er jo her vid Ero, og dette var så nærke uvidjende Melkisedek. Vi kommer inn i samband med det. Vi skal slå på kapittel 16, i første Mosebok. Jeg leser vidt om Hagar og Ishmael. Søvann om Hagar omettelig avhåvert. Det interessanta søver i Bibelen. Bibelen er ikke noe kjelig bok. Nektan største pastoren av Bibelen en søver, eller en øyla store pastor en søver, som interessant å lese. For det neste det ikke bare en søver, og det skal ikke bare være en søver for åkken, og at det var stort å lese og avhåvert, og så ble det søye som en ære bok. Det skal lære åkken det. Og vi får øyla rukan lærte om den gamla som hent. Det her, så om Hagar, det sier dere syndrom togene, da Abraham levde, hvordan det var ta. Det var pura naturligt for Abraham, og Isak og Jakob, at det var træler. Det var noe som man gjør det ta. Og Sara, kone og Abraham, hei disse trallkvinnene. Kvinner hadde også trallkvinner. Det er noe som var å tjenes kvinner, tror jeg, så en hus med år. Vi vet han om trælakipen, hvordan rævlig han er det, og hvordan træler er vært et la viffaren og sånt. Jeg trykker at trælene som hese godsmennene hadde, har vært mer være som arbeidsmenn, som finner sånne føje vi etter arbeidet, og tar det et trygt sted her der vi var. Så er sånn ryk om mannen, tar 8 sånn hekk, og tar arbeid tjaddan. Men tar vi træler. Jeg trykker vi at hese mennene Abraham er ferdig velvis en træler. Men vi da har sett her i første Mosebok at God lovar i Abraham afkom, og han sier atler atra hjørn for å sykne her afkom tøynom. Og etter han sagt fløyre for Navian, og point från undan här läser jag om att Abraham tog sig i god atromet här. Och han säger, jag har ju en son, vad ska du göra med? Och han visar sig till tjänaren Jasar Eliasar som var högst i husen. Att han kommer arva med, men God säger direkt av igen, och han ska inte arva det, och en som kommer ur den äkta livet ska arva det. Detta visste Abraham allt. Men allikevel lustar han etter svar, og vi skal lese 2 vers i 16. kapitlet. Første vers. Sara i kone Abraham 80 hånd ångebød, men Sara i hei egyptiska trallkvinner i at Hagar. Sara i seien av Abraham. Herren i gjørs meg aufruktbæra. Fær inn til trallkvinner mine, kanskje jeg kan få afkom til henne. Abraham gjør det som Sara i sier. Og her er etter det her, mennesker finner på akkurat. Og her skulle de hjelpe God. God har lovet dem en sånn, og de driver ut, og så kommer det menneskenslige, og de menneskenslige veiklagene på i. Og Abraham lette seg ivetale konesønne. Men så synes jeg det er øyelig interessant i samband med det her. Og det stender i Malakias bok. Det søgnes på Bibelen, bøkene i gamle som heter Malakias profeter. Han tåsar i øren kapitlet, eller god tåsar i jøkken profeten ved Israels menn, og her det evne skilsmissa. Og det stender i øren kapitlet Malakias i 14. vers, at Herren sier, tidsbyrja kvui, og
så svarar Herren, «Toi, Herren hever vært vittne mittlen te og kon og ungdomståns, som to hever vært troleiser vi, to at hon mætjetoin, ekta kona toin. Han fyrir rætta vittar, og det øylagt vel til det. Han fyrir rætta vittar et her, at har uttrykkver og svitja konar. Og så sver at har ettor, nu vil jeg fjela seg ettan for Abraham. Da sier jeg, men hever ikke øyn, just så, og ikke døy korsene. Og så sver jeg god ettor, men hva gjør de sin øyne? Han ville få ettene og god til lov honom, men tid skulle være løytikkere, og kone og ungdomstøyen som måste ikke være troleiser. Så sier her, det egentlig avhåverst. God, han ber iver ved Abraham, han omskiltar Abraham i frisneret og anklæren for det her. Han sier, ja, men det som Abraham, han ville heva det som god i loven. Og god iverberande og ser hva som iver det her som Abraham har gjort, og i kjøtlig høyt. Men av hesen så gjør det avvers. Vi så gjør det at Abraham gjør det ikke bare at hun svarer seg til vian, men han tror virkelig på at dette kan skal være løsningen. Og nå får han få en son, og derfor har vi soneren, som god i loven. Men dette var størst feiltagelse, og til å komme, til fikk det store filter, til kom konflikter her. Her kom en konflikt bøyne av veien, og så gjør det etter at det kom konflikt av hesen dronjen, som han fikk vid trallkvinnen. Og han tar konflikten en, at det avkommer, at araber høymeren, vi skiljer at løyte av tilværende og alt det. Stadig vekk en veldig konflikt, at det har bergast og klantras her nere. Men Herren god okkara, han har teka ødlundes ned. Og han har åpenbæret og lært okkon se og løyte glimt, inn i nækka av tog som hentur og fer at henta. Det som henter her ved Hagar, hon heller ikke så fitt. Hon øysen en sintare. Og det som hon gjør, tar hon ser at hon på veien. Så nu får hon vannvira sina fru. Og det var ikke pentkjørst. Så Sara kunne ikke gjøre vitt til at hon ikke fikk av bad. Men hatt etter det menneskeslige også sinten i okkon. Hon i bæge, man kan säga, i rykon og stauren som Abraham og Sara, og hon øysni i det lagsta samfellan. Hon allas lyka, for god öll lyka. Og da Sara ser etter her at hon finner på vannvira seg, så blir hon så ill at hon fra illa vien. Og det er jo nok ikke kjørs åren. Jeg trykker, som jeg sier, Johan, jeg trykker trælene hadde det godt så tøym. Men nu får hon för illa vien och lönen är efter och hävna sig någon. Det var bara såna väl till hon rått i ivren. Och hon får så illa vien att Hagar runt. Hon flyttade ut i öjmersna. Och vi läser i så samma kapitel 16 kända vers. Men angel Herrans fann henne vid vantkälterna i öjmersna. Vi kjeltene av venom til sol. Herren fann han. Herren løyder ikke bare et syndaren i Lukas 15, her Jesus i luknelse om i vilsta son. Men langt og her løyder Herren etter en vilstare kvinne og en vilstom far. Og han spyr ikke etter om til Abraham og ryke med som godøttende og som han er utvalgt. Men han fer til det lagsta stavnen og staten. Han finner dessa kvinnorna och angelen kommer till henne och ber henne för höjmat. Och han säger, ej mycket det för tunne fru. Det har varit för jag bjärgen. Till kväll skulle hända nejer strallkvinna just. Hon gick här vid badning under bälte i öjemörsene och sett sig vid en kälto här. Kväll skulle hon göra. Kväll skulle hon föra till. Hon var åkning till Abraham. Hon var bara en trallkvinna. Hon tycker vi glad och böja lugga av allt. Att angelen kom till henne. Det ständer i 13 verset. Så gav hon Herren och nu talar hej vid henne hette navnet. Du är god som säger. Hon säger, är det att så att jag har finnit suttja han som säger mig. Den där kvinnan upplevde att hon mäter det störst.
Det är samma god som är på att bära sig för Herre henne och bära sig nu för henne. Och hon säger det här att han som ser hur ösen ser sig. Så gav hon Herren hon i tala i vid henne heta navnet. To är god som säger, tog hon säger. Är det så att jag har finnit att suttja han som ser mig. Johannes evangelium, 7 kapitel och vers 4 till här alloj, ständer att han som ser sonen och tror han hever ävet liv. Det underfullt tar vi vid suttja sonen. Tar vi suttja han på den måten. Tar vi suttja året. Vi skiljer att året, det är som Bibeln säger, är till åkara personliga. Och att Jesus är åkara frälsare, eller frälsare och alla nej. Då heter gånger upp i åkon. Till att suttja Herren. Och så tack emot det. Till underfullt. Och till att hända kvinnan sa Herren ända där. Och fick han en väldigt uppenbering. Och för höjmator. Och gör det som Herren säger. Ej mukte sig. Hon bokte sig. Det var säkert öjliga hart till henne. Och det är där vi korsar och nöjsene. Det är ganska härsta för att han vägen som Herren blir. Hvis du gör så att orat vi omkrar. Affära att och nöja så vid att han som bodde sig och säger jag gör det skoff mot där i tog fel där tog som är rätt och kan så fyra gör mig hade det inte lagt så och hållt det var det som hända kvinnan gör det hon var åter och inte svara sagt att hon kom åter men hon tog med den det kunde vi vara viss i och i rocken vet vi att det blir frior i husen att han något är här. Nu för tojerna av affären kold. Men det kan ha kött ganska affär att göra 16 kapitlen äglig kött så kan vi begynna på 8 kapitel nästa lärde. Det 16 kapitlet ger god återskott vid Abraham och han hessen 16 kapitlen han fortäller för oss att bäj skifta navn. Abraham skiftar navn från Abraham som betyder fäger som betyder högt sett och fäger och Gud säger att nu ska du öda Abraham och det betyder fäger av mångt och Sara i skiftar namn till Sara som betyder habborren och det som så Herren efter djävulheten gör efter lyfte om Isak i dessa kapitlen att han ska få en son Isak. Og så sier han øysene ved Abraham at jeg gjør sottmålet vitte, og du skal øysene halda sottmålet, og det er på den måten at du skulle omkjøre deg. Her kommer omkjøringen inn, her er det omkjøringen innsett, som jødene gjør ved sånne bøten, ved sånne dronjabøten, at de omkjører deg. Og dette er noe som en ordning fra gode. Han skiler detta folket fullkomligt ut och pendlar mot han från öron folk. Så det ordentliga fysiskt kan bevisas faktiskt. Om du är en jöd eller brea eller inte. Jag vet att han som heter god tar spotta det här. Men god nöjet han som spottar god. Så kan tyckas omtalet och mestligt för oss. Men det är det som ständer att så det gör det god. Och jödarna har också en hildighet att God gav det på om att han som inte helt detta här, som var en jöte, eller i hebreer, av Israelsfolk, och som inte helt detta här, han skulle dräpas, han skulle simpelthen stöjnas. Och det ständer så i kapitlen 16 ända så vi att Abraham sätter detta i versk. Det ständer att Abraham var 95 år, han blev omskaren och Ismael sonen som han finns vid Hagar han var 13 år det hade hänt och alla männen bäge tar som var av hans att som har honom till öjsene tar som han är köpt träller och så som har honom till tar alla omskarna och jag ska läsa 2 verser i kapitlen. Så han säger god vid Abraham, du skall öjsene halta sottmåla moin,
to og afkom tukt etter te, mann etter mann. Hetta skjottmalen mellom meg og tikkun og afkom tukt etter te, som tid skulle halda, alt mannskinn tja tikkun, skal være omskåret. Og i 18. kapitlet en avhavaverd, for en avhavaverd hending fram, her Herren atter for søgnasfer kjem til Abraham, og lovar honom Isak, at Isak skal bli født. Og da sier han at et år sitter tøy av det. Og her annars så kommer vi til Sodom og Gomorra. Så måtte Herren sikna hetta som vi har haft fram i kvöld. Vi tackar deg for Herren at vi kunne være her i løtta og gloppa ditt nær inn til ondvutt sannløkar som litja fjalter og i Norge. Vi må takka deg fram og tokans leta ditt nær opp og jokra hjärsta. Det stender tar to tåsa vi tar fra Emaus etter her og tåsa Moses og profeterna vittar at har skjøtt og brann ikke hjärsta tar han lært opp skriftene lært skriftene opp for okkon Herre og jokra hjärston så kan jeg kjenne sikningene av det her hvordan øyeligur og staurer du verst men samstundes så er røyken og eie at du kommer til ødel. Jeg ber for omkron som sitter lustar i kvöld, som nybaktor kanskje, som kvarse var utedelig inn, som føler seg som en i øyemørsk som hakar til en sett av brunnen, og hvis du kvarse utedelig inn hva du nå skulle gjøre. Og Herre, takk om stod til henne, så løs kommer du til kvann, øyne kvann, til stender og rettet dine hånd ut. Lat mennesker skjutja det her, Herre. De som lønjas etter å få fri i salen, lat det skjutja det her, at all skriften talar om det som tar av frelsere. Og at det bare at jeg kan møte det. Da ber vi det om, og Jesus dyra på navnet. Amen. Som